Mine damer og herrer, filmen inneholder sterke scener som kan støte og sjokkere. Du kan jo spille død. Jeg tror det hadde vært et sexy liv, jeg. Det kan ha sex mens du lever! Men aller helst når du dør! Du en knuller, don't you know that you are driving me insane! Livet er kanskje slippest om min kuken min slutter aldri for deg. Åh, jeg skal sprute all over your beautiful body! Åh, ligger du dette, ditt jævla lik? Åh, lik det lik. Død er døden. Døden er livet.